Kære landsmenn. Har jeg lyd? Ja, jeg hører deg i hvert fall. Ja, det er sånn. Godt å se deg. Like så. Ja, enda 5 minutter. Du var veldig lav på min side, men kanskje det bare du som har lav mikk. Ja, skal jeg prøve å... Å nei, sorry, beklager, jeg fant ut av det. Det var på min side. Bare på din side, ja. Ok. Satsa på det OK da. Hvor mange er det som er da til kurset? Det er bortimot 210 påmeldet, eller opptekne. Tørk, du er flere av deg. Jeg ser du er godt fornøyd. 210 ja. Er veldig kult. Ja, ja. Det er jo et fint tall da. Det er det. Det passer veldig bra. Jeg har ingen endelig begrensning da. Nei, sant. Spørs om ikke Zoom hadde reagert hvis vi fikk inn 21 millioner. Ja. Nå yngste nok høgskolen en begrensning i antallet. Jeg var litt bekymret. Når tallet på søkere steg over 150, så fikk jeg litt kalde føtter. Jeg regner med at når de gikk med på å gjøre det til et åpent studium, med ubegrensede plasser, så hadde vi vel egentlig ikke regnet med at det skulle komme mer enn 50-60 søknader maks. Nei, vi snakket jo om, når vi sette opp kurset, så var samtalen mer, altså, vi må ha minst 28 stykk for å kjøre kurset. For å kjøre kurset, ja. Vi startet da. Ja, jeg synes det var det gøy. Jeg så jo det når nyhetene kom ut om hvor mange søker du hadde fått, så var det flere som refererte til Kongeriket og til kryptojentene, når de ble spurt om hvorfor de hadde valgt oss å søke på studiet. Ja. Så det synes jeg var en sånn pen synergi. Ja, den var så interessant. En tredjedel av studentene er jo jente, skråstrek kvinne. Og det er jo, jeg synes jo det er overraskende høyt. Ja, det er veldig uvanlig, men jeg håper det betyr at Krypto-Norge har gjort en god jobb i å kommunisere til damer også, for det er noe som jeg ser at ikke alle kryptomiljøer i verden er like gode på, for å si det sånn. Nei, du vet jo minst ikke bra som meg at det er en ganske maskulin, et ganske maskulint miljø. Absolutt. Så det er også bra at vi tar inn flere kvinnelige deltakere på alle områder. Jeg har tenkt å kjøre student sammen med kollegaen min, Hilde. Mm. Hun er kjønnsforsker. Skikkelig skarpe dame. Og hun har en bachelorstudent som vil gjøre en liten undersøkelse. Blant helt på seg pasientene mine, men blant deltakerne. Og nettopp undersøke hva har vært motivasjonen, altså hva er grunnen til at såpass mange jenter, kvinner melder seg på et slikt fag. Så da skal vi kjøre litt på litt senere, i løpet av kurset. Og da kommer kanskje Kongeriket opp som et plausibelt svar. Ja, jeg tror det er et annet element også av at ofte når vi har disse stereotypene eller disse fordommene om hvem som involverer seg i krypto, så er det ofte basert på erfaringene med trading. Og det som vi har fra børs og sånne ting. Jeg tror det at en ting er at finans og tall og materielle ting har en tendens til å tiltrekke seg objektorienterte mennesker som har en tendens til å være menn. Og så er det også må det så oppleves som mer risikabelt enn noen andre, som igjen har en tendens til å tale til menn. Mens et studium, tror det er veldig mange damer ute som har utrolig mye interesse for temaet, eller nysgjerrighet på temaet, men som kanskje ikke har veldig lyst til å begynne med trading og den slags. Men et studium om temaet er nok både mindre risikabelt og mindre materiell investering, mindre materielt orientert. Følger jeg den forklaringen der, absolutt. Så, det er uansett gledelig da, det er da. Så pleier de fleste å være her live, eller er det opptak? Nei, de fleste er på opptak. Ja. Så, vi har ikke så mange i... live, så varierer det mellom 20, 30, 40. Ja, det er ikke galt det hvis det finnes i opptak, hvis det likevel 20-30 som er dukket opp, det er bare. Neida, det er bra da. Altså, det finnes jo... God morgen, Stine!
Du känner väl en del av deltagarna kanske? Ja, jag gör ju det. Jag har hört om Anna Daniel för exempel. Skicklig snålingen på Discord. Nej, hon är en av våra frivilliga. Så jag känner det. Det har vi lagt ut på YouTube, så vi måste vara lite försiktig med. Vi måste ta personliga hänsyn. Ja, riktigt. Då är klockan 10:15 och då startar vi sändningen. Intervjuet. Välkommen till dig, Erik. The real Erik Dahle, får jag säga. Jag kom ju i skade för att bruka fel Twitternamn för Twitterhändeln Erik Dahle. Det är då inte dig. Du är ju då förstört Euro Dahle på Twitter. Kanske vi skulle vurdera The real Erik Dahle. Jag var lite nysgärig på om man var intresserad i krypto han också. Kryssvar? Nej, är ett Erik Dahle. Ja. Ja, jag fick inte svar. Ja. Nej. Så då vet jag inte mer. Nej, men välkommen ska du vara. Det är kjekt att du tar dig tid till en prat här. I första timmen och denna dubbeltimmen. Vi har ingen stram agenda. Vi har ingen sån klar agenda heller. Jag är ju först och främst nyskärig på att höra lite om bakgrunden din. Vem du är. Hur ska du komma in i detta och hur du egentligen... Hur du jobbar med, så varsågod. Ja, jag har som väldigt många andra levt liv med många lag. Och nu när jag ser tillbaka och jag tänker på hur jag började min resa in i Bitcoin och hur liksom karriär, utbildning och livserfarenheter knyter sig upp i måten jag tänker runt Bitcoin och har tänkt runt Bitcoin, så verkar det självklart vägen väldigt uppenbar. Men när jag ska gå tillbaka och rekonstruera det nu, så märker jag att det är alltid ett problem att det är så många olika backar som går in i Bitcoin. Det är ett kaninhull som är så djupt och som touchar på så många fält från så det uppenbara är ju liksom pengar och finans och sånt så där, men det har också enorm kulturell påverkning, enorm påverkan på våra sociala strukturer, på institutionerna våra grundläggande säkerhetsnät, you name it. Och som resultat så är det en väldigt väldigt komplex förklaring för de flesta av oss när vi kommer in i Bitcoin. Jag började ju först som student av EU och Europa. Har nog alltid varit sån tilltryckt av idén om något överordnat, något som på något sätt skulle transcendera de styresätten som vi haft tidigare. Utan att jag helt fant liksom det riktiga svaret eller det som appellerade mest till mig, men jag blev att ha varit väldigt tilltryckt av EU och Europa. Och jag drog till Bryssel, lagt en karriär där efter att ha tagit en mastergrad i Europastudier. Och det var akkurat när eurokrisen var på sitt värsta. Hellas var jag igång med att reförhandla gjeldspakken sin för andra gång. Och måten politik blev formet på var väldigt i nuet. Det var ett ögonblick där Europa var väldigt i flux och pengesystemet var i flux upp till debatt. Och till och med hur liksom budgetter och skattemyndigheter och ting skulle ligga i framtiden var upp till debatt. Jag var inte ett väldigt kunskapsrik varken om ekonomi eller politik på det nivået på det tidspunktet. Så jag hade inte den självsäkerheten som jag har idag. Men nu när jag tänker tillbaka så ser jag att det jag observerat i den perioden där hur lite kompetens som egentligen fanns bland väldigt många av de människorna som skulle finna svar för miljoner av människor runt omkring i Europa. Hur många av lösningarna som utad såg ut som väldigt genomtänkta, expertbackade lösningar som i verkligheten hade blivit pratat samman av någon interns på 2 timmar rätt för en presskonferens. Och gradvis så fick jag den som väldigt upplevelse att jag skulle önska ingen av oss hade den makten. Jag skulle önska att det var tagit väck från oss och dematerialiserat om du vill. Och så kom 2012-2013 när Bitcoin först hade sitt stora genombrott om du vill i mainstream media. Och på det tidspunktet så var jag rådgivare i Bryggel som är den största tankesmedjan för ekonomi och en av de centrala premissleverantörerna för EUs ekonomiska politik till den dag i dag. Och jag begynte att snacka väldigt mycket om Bitcoin till folk. Jag husker jag läste white paper och nästan umiddelbart, mer och dig snackade om detta i vår, att när jag läste white paper så var det liksom bara sättning efter sättning som hade så många implikationer och så, alltså det var som hammarslag som träffar metall och du bara hör skingare. Så alltså det föddes som att vara i en alltså smyga. Det är ett fantastiskt dokument och jag går tillbaka till det stadig veck och det är så förtätta. Alltså så du säger, alltså hver enaste sättning är inte bara meningsbärande men har en dybde. Det är ett fantastiskt dokument och inte utan grund så har vi brukt många timmar på att gå igenom det i kurset. Det är det absolut viktigaste pensum vi har.
Og jeg sa jo i starten av kurset at hvis det var opp til meg, så hadde jeg kanskje bare lagt fram pensum på 8 sider. Da får du på en måte ikke lov til, sant? Det er egentlig misforstått at til flere sider å ha til de mer seriøst e-kurset. Sliter jo med dette, kan jeg si, på NTNU, og da vi også utviklet blockchain-kurs, sant? At det antall sider som teller, det er totalt forfeilet, etter mitt syn. Altså, da, white paper er fantastisk, ja. Jeg vet ikke om jeg skal fortsette historien derfra, men den store debatten som jeg er oppe i, og som jeg sleit med i flere år, og så fast forward litt grann da. Nå ble det litt mer detaljer om tidlig historie. Men, jo, men det interessant da. Hva det stod inn i da, absolutt. Men det store debatten endte opp med å bli dette med inflasjon. For husk at dette var altså rett etter eurokrisen, og alle disse landene hadde enorm statsgjeld, til dels gjeld som egentlig var privatgjeld, som hadde bare blitt offentliggjort og lempet over på skattebetalerne. Og skulle staten bli kvitt den gjeld, så var det klart at det var essensielt å inflatere vekk verdien av pengene. Så inflasjon var et sentralt tema, og jeg var ung og ny i denne verden, og litt sånn overrasket og sjokkert. Jeg husker jeg steilet litt på at inflasjon skulle være en bra ting, men alle virket veldig, veldig positivt til dette. Alle var veldig, veldig på at inflasjon var ikke bare en bra ting, det var liksom, det var målet, det var drømmen, det var the epitome av suksess i våre makropolitiske prioriteringer, var å skape litt inflasjon nå. Og når Bitcoin da kom på, var jeg påpekt, sånn som jeg i dag kanskje ser med litt større selvsikkerhet, at med en valuta som øker i verdi over tid, så har folk insentiver til å spare før de forbruker, før de investerer. Man skaper en langt mer bærekraftig økonomi. Ja, veksten vil bli mindre, men man vil heller ikke få disse kollapsene, disse boblene, disse krasjene. Og ja, en overgang til en samme valuta vil selvfølgelig være smertefull når man har bygd hele samfunnet på en løgn over så lang tid. Det er litt som hvis du er utro med kona di i 40 år, så kan du ikke bare tro at du en dag skal kunne våkne opp, og så neste dag skal alt være greit. Sånn blir det litt. Altså, hvis du lyger til virkeligheten lenge nok, så er virkeligheten jævlig sta. Men ja, det var nok det første bruddet mitt med mainstream institusjonell tankegang. Og etter det så klarte jeg ikke å være i Brussel og EU veldig lenger. Jeg jobbet der i 2 år til. Og så droppet jeg ut av studiet, om du kaller det for det. Og da var jeg faktisk rådgiver til presidenten av Europakommisjonen på det tidspunktet. Så da hadde jeg liksom nådd toppen av det nordmann kan gjøre i Brussel. Og de fleste forventet nok at min karriere skulle være en veldig institusjonalisert EU-type. Det lå jo an til det da, må jeg si. Ja, ikke sant? Alt var liksom klotet opp. Så der har man jo en lønn på 60 000 i måneden som er skattefritt, fordi at det er internasjonalt. Så alt var liksom veldig komfortabelt. Men nei, Bitcoin var noe grunn til at jeg resten ikke kunne fortsette med det, og måtte droppe ut av den verden. Likte ikke menneskene jeg jobbet med, likte ikke måten de tenkte om verden. Var ikke veldig imponert over deres intellektuelle evner, for å være helt ærlig, gitt den makten de satt med over folks liv. Jeg husker det var et øyeblikk der Danmark hadde en avstemning om de skulle ha unntak fra EU-traktatene, og avstemningen gikk på hvorvidt Danmark skulle fjerne unntakene sine. Og danskene de stemte for at de skulle beholde unntakene sine, og neste morgen var det krisemøte i Berlamont i hovedkvarteret til EU. Alle sammen ble kalt inn, og ok, innbyggerne har ikke stemt sånn som vi ville ha, og da reiser presidenten seg opp og så sier han at det er en ting som er veldig, veldig viktig nå, og det er at vi alle sammen står sammen og signaliserer at dette ikke kommer til å forandre noen ting. For det er veldig viktig at hvis innbyggerne opplever at de kan stemme, og så er vi nødt til å gjøre et eller annet, så kommer det avstemning også. Så det viktigste nå er å sørge for at innbyggernes stemme ikke blir hørt, i tilfelle det får en sånn branneffekt. Ja. Da begynte jeg virkelig å se seriøst et alternativ måte å strukturere verden på. Jeg kom ut av det, gikk dypt inn i Bitcoin, forsøkte litt sånn halvhjertede forsøk på å skape et konsulentselskap, for å være litt som trader, litt sånne ting som man gjerne gjør når man ønsker å komme inn i en ny verden, ikke vet hvor man skal begynne. Og ja. De siste 5 årene så har jeg gått all in i den verdenen, og lever vel mer eller mindre så dypt i den verdenen som jeg kan. Og det gjorde jeg før kongeriket oppstod. Men så da i januar i år, for de som ikke kjenner til kongeriket, jeg regner med at de fleste gjør det. Så i januar i år så fikk jeg veldig, veldig mye spørsmål om bitcoin og krypto. Ting var i vinden, jeg var på forsiden av Dagens Næringsliv. At jeg bestemte meg for at det enkleste måten å få litt fred, var å lage en liten video der jeg bare svarte på alle spørsmålene. Så slapp jeg å høre fra noen igjen. Det funket ikke etter planen. Og det er helt min egen skyld, for jeg må innrømme at det er veldig bitter basil. Det er rett og slett veldig fint å få lov til å dele den kunnskapen som jeg opparbeidet. Og ikke minst
det veldig, veldig gøy å se hvor mange mennesker som får livene sine forbedret av noe som jeg ser på som ganske banalt. Altså, ja. Ja, du har jo, altså, det jo litt klisjé, sant? Du har hatt de fantastiske reiser, sant? Ja, ja, ja. Alle, jo, det klisjé. Men har du sett utenfor, sant? Så jeg la ikke merke til deg for tidlig i år, sant? Og du har gått fra nærmest 0 til 100 på ekstremt kort tid, da. Plutselig så du den mest sentrale figuren på mange måter i Bitcoin-miljøet i Norge. Det vil jeg ikke akkurat si, men jeg i hvert fall jeg er den mest bråkete stemmen, kanskje. Eller det vil si, du konkurrerer jo ganske hardt der med dine lesere. Jeg prøver jo alt jeg kan, da. men ja, jeg vet ikke, altså en av tingene som meg at jeg heller ikke noen sånn, altså jeg kan koding og jeg kan sånne basic ting, men det ikke der jeg har min forte. Jeg kunne ikke satt meg ned og jobbet i et blokkjedeselskap med å utvikle noen ting på disse tingene eller sånn som det. Jeg kunne kanskje vært visionær for et produkt, men min rolle innenfor Bitcoin og krypto kommer alltid til å være fra filosofi, økonomi, det mer akademiske perspektivet, da, om du vil. Ja, jeg deler jo fullt ut denne interessen, da. Men og samtidig så på ingen måte sammenligner jeg meg med deg, men jeg... Jeg har sett de siste årene at det største behovet jeg ser er å få mer kunnskap ut blant folk. Så jeg har gått redusert forskningsdelen min gradvis og øket på med undervisning, rett og slett. Tek over mer og mer. For meg er det absolutt viktigste. Det synes jeg veldig gøy å høre, for dette en helt annen debatt. Men altså, hvordan akademia fungerer i dag, og hvordan vi distribuerer den informasjonen, der er det veldig mange perverse insentivstrukturer. Til viss grad kan vi snakke om hvordan det knyttet opp til fiat og bitcoin. Altså har man billige penger, så kan man flodde en hvilken som helst institusjon med penger, og siden vi mennesker svindlere, så vil vi forsøke hele tiden å finne måter å få mest mulig av disse gratis pengene til oss. Derfor får det veldig mange akademikere som ikke onde mennesker eller dumme mennesker på noen som helst vis, men alle insentivstrukturene rundt deg designet for å lage et eller annet studium der du slipper å se studentene dine mest mulig, og der du kan liksom holde en sånn serie med forelesninger som kan tikke boksene, da. Og så kan du bruke resten av tiden på å skrive noen artikler som ikke har noen gjennombruddende innsikter av noe slag, men de gir universitetet liksom denne forskningspubliseringslisten som de må ha, da. Ja, eller enda bedre, kjøper deg fri fra undervisning fullt og helt, og så kan du bare sitte fri og ro på kontoret ditt, og så publisere, og publikasjonspoenget tikker inn, uansett om det noen som leser det eller ikke, betyr ingenting. Helt altså, det på en måte det perverse insentivet, og selvsagt forskere som andre folk, rasjonelle vesen på det området, sant? At de innretter seg etter det som mest lønnsomt. Det litt trist å se da, for det helt klart det noe som ikke fungerer slik det borde. Og så spørsmålet da, nå vi jo litt på vidden her, men har vi noe... Faktisk ikke, jeg vet akkurat hvordan jeg skal klippe dette inn til Bitcoin, så fortsatt. Ja, så jeg leser jo også, har lest og leser mye forskningslitteratur om Bitcoin, kryptovaluta, og jeg bruker mye tid også på å evaluere artikler, så da... bli forsøkt publisert i tidsskrift på konferanser. Det høres litt overliggende ut, men jeg er jo ikke voldsomt imponert over kunnskapsnivået på de artiklene. Nå skal jeg si at det ikke de mest tekniske artiklene jeg evaluerer. De mer i retning samfunnsfaglig vinkling, men likevel da. Mange misforståelser, mye feil rett og slett på helt grunnleggende ting. Det er min observasjon etter å ha evaluert mange, mange artikler. Så det her kommer vi til et tema som jeg har lyst til å snakke litt om Bitcoin i dag. Som et ganske dypt tema om hvordan kosmos og universet faktisk strukturert, og hvordan Bitcoin underlagt de strukturene. For det universet gjør at det hater profitt. Hvis det profitt et eller annet sted, så vil universet forsøke å eliminere det. Hvis du kommer på en eller annen oppfinnelse som folk har veldig lyst på, vil ikke betale top dollar for, så er det bare et spørsmål om tid før et kinesisk selskap kommer inn og eliminerer den profitten. Og profitt et signal til alle i våre menneskerelasjoner om at her det en mulighet. Og den muligheten vil vi alle sammen strømme inn og eliminere.
Og det veldig bra ting, for det gjør at hver gang vi har gjort et gjennombrudd, enten det et apparat som gjør livene våre bedre, som da blir til slutt bare gratis, fordi at alle strømmer inn og forsøker å levere det gratis, eller det dårlige forskningsartikler og drit, som kunne muliggjort fordi man har laget en sånn juksekode gjennom Fiat. Jeg har en... Dette veldig sånn... en halvferdig tanke og en tanke som jeg har lyst til at flere skal leke med da. Men det ganske interessant at bitcoin kommer akkurat nå. Altså i menneskelig historie. Det ganske interessant at for aller første gang i menneskelig historie så har vi funnet en mekanisme å svindle virkeligheten på gjennom fiat. Og det en mekanisme som i likhet med dette ekteskapet som basert på løgn, før eller senere så kommer det chickens home to roast, men inte for 10-20 år siden så ville det vært umulig å se for seg hvordan det skulle skje. Men på et eller annet vis så ser det ut som universet gjør akkurat dette igjen, da, at det hater profit. Det hater at vi har funnet en juksekode, og at det insisterer på at vi må tilbake til universelle konstanter, vi må tilbake til en verden der det hele tiden finnes en tyngdekraft, da, om du vil. Ja, bare en liten refleksjon der som jeg tror jeg knyttet litt opp i dette rundt hvilke insentivstrukturer folk har okay. Litt surrete, men ja. Ja, men det jo det virkelig store bilder, sant? Da vi med på absolutt på makronivå. Ja. Jeg tror det ofte viktig å begynne der. Jeg tror det ofte viktig å begynne med å forstå hvorfor bitcoin ikke bare et apparat. Hvorfor ikke det bare en Facebook-side eller et eller annet sånt som dette her? At man forstår at det man har gjort her ikke en oppfinnelse, det en oppdagelse. Og det ikke bare en oppdagelse, det en oppdagelse som path-dependent i et lukket system. Og hvis noe path-dependent i et lukket system, så vil alle nettverk innen det lukket systemet tendere mot null. Og det derfor det bare finnes én kryptovaluta. Det derfor det bare kan finnes bitcoin. Det derfor alle andre kryptovaluta enten en svindel, ren ut svindel, det 99% av de, og husk, de laget av folk som forstår bitcoin, så de laget også for å få tak i dine bitcoin, bokstavlig talt. Eller så de laget av folk som ikke forstår bitcoin, og da ikke de svindel, de bare ubrukelige. Vi skal jo se på det i neste time, faktisk. Det jo bra. Nei, altså, jeg helt enig med deg at det faktisk viktig å starte, i hvert fall relativt tidlig, å komme inn på det store bildet. Enten det nå de tankene du trekker opp, eller det hva bitcoin kan gjøre for, altså globalt sett. For alt for mange, og kanskje spesielt økonomer, de ser ut til å ha en oppfatning at bitcoin valuta, det penger, det kun virtuelle penger. Det beste uttrykket hadde var, jeg var jo også litt i diskusjon med dekan på Fakultet for økonomi på NTNU, hun er jo egentlig sjefen min da, så jeg burde jo være litt forsiktig, men jeg satser på at det er akademisk frihet. For jeg kritiserte økonomiutdanningen rundt om, for at jeg ikke tok bitcoin spesielt på alvor. Og hun sa da at ja, å opprette et kurs i bitcoin er det samme som jeg skulle opprette et kurs i dollar. Og da tenker jeg, det mange økonomer som er så på en måte nærsynt at de ser på en måte ikke det store bildet i det hele tiden. Det er bitcoin da noe mer, det er på linje med dollar og euro, ikke mer å snakke om her. Vi har ikke bruk for det, altså, ta det jeg diskutert. Dette jo en av de virkelig vanskelige tingene i den situasjonen vi befinner oss i, at de som har høyest utdannelse inn, det er fordi tradisjonelt ser på som ekspertise her, altså de som er økonomer, er de som har dårligst forutsetninger for å forstå bitcoin. Dette er mennesker som ikke bare har gått et utdanningsløp som er bygget på fiat. Altså det er et utdanningsløp, det er et studium i løgn fiat, egentlig. Og man, når man da skal forestille seg en verden utenfor det, dette gjelder alle forskningsmiljøer. Hvis du først har trent deg opp i en modell av et eller annet slag, så er sjansen for at du gjør metodefeil når du skal begynne å bruke en annen modell veldig, veldig stor. Faktisk høyere enn ikke-eksperter. Ikke-eksperter gjør færre metodefeil når du introduserer deg til en ny modell. Og det jo nettopp fordi at ikke de har snarveier, som vanligvis veldig nyttige i hjernen for å tenke fort. Men jeg tror jo det at økonomifaget, i likhet med alle andre ting, vil jo på en måte bli tatt tilbake til virkeligheten av bitcoin. Altså før fiat, før 1910-1920-tallet,
läser man de centrala ekonomiska texterna för den perioden där, så görs det ut som ekonomer som passar helt fint in med en värld där Bitcoin finnas. Det kommer ett land sted liksom i 1910, efter Keynes självklart, får bara peka på det uppenbara. Efter John Maynard Keynes så blir det bara sur. Ja. Ja, det där är ju ointressant att ekonomer, traditionella eller vad ska kalla det, ortodoxa ekonomer, så har levebrödet sitt innanför dagens ekonomiska ramverk. De har både intresse att försvara existerande system. De har inte särskilt intresse eller motivation för att gå in i nya ting. Och särskilt inte något som bryter ganska betraktligt med det de har lärt och det de jobbar med. Mm. Samtidigt så menar jag att det är lite intellektuell både latskap och mangel på nyfikenhet. Hvis du är verkligen ekonom, alltså en skicklig ekonom, så må du, jag kan inte förstå antingen att du må kasta dig över ett slikt system och pröva att finna ut mer och i alla fall inte avvisa det vid första blick. Då. Hayek sa ju att economics is not a class you can master in college, so think otherwise is the pretense of knowledge. Och det är nog väldigt ditt där att det är många ekonomer idag som behandlar ekonomifaget som om det är en akademisk gren, som om det är en matematisk gren, som om det är något man kan mastra. Men realiteten är ju att det är ett extremt komplext organiskt system. Och alltså, det finns ingen motor. Ekonomin är oss. Ja. Och så ta väck skiftenycklar. För vi trenger ikke skiftenycklar på. Men och samtidigt jag vill påstå att Bitcoin allt har gjort en god del i alltså för ekonomifaget, bland annat sett på dagsorden igen då till synlatarna enkla frågeställ, vad är pengar egentligen, sånt. Och det är ju något så i alla fall dagens traditionella ekonomer egentligen med vilja sett väck ifrån, alltså för pengar är inte något så märkelig nok tilhører økonomifaget, det tilhører ikke modellene, det bare et slør over virkeligheten, sant? Og de betrakter det på den måten, og på en måte setter det litt i sides, fordi for de som skygger det for virkeligheten. Jeg mener at Bitcoin har gjort at dette må vi ta opp at det på nytt, studere og se hvor komplisert det spørsmålet egentlig er. Ja, og det er jo en del sånne ting som er interessant når vi nå gjenoppdager det spørsmålet, og så tenker vi liksom på gull, hvorfor er gull blitt? I dag så ser vi en del mennesker, til og med de som er i vårt space, som snakker om gull som om det var noe vi ble enige om å bruke. Og liksom vi snakker om det som om det er en sosial protokoll og sånn sånn, og det er det jo til en viss grad, men hvorfor var det akkurat det vi ble enige om å bruke? Og når man ser på liksom disse 10.000 årene med pengehistorie, så er det interessant hvordan man har disse konkurrerende nettverkene, og til og med helt frem til 1700-1800-tallet så har man jo til og med flere ulike metaller som konkurrerer om å bli det vinnende nettverket. Men in hindsight, nå når vi kan nok om fysikk, så kan vi jo måle egenskapene til gull. Og nå kan vi jo se at, hei, gull har en del egenskaper som ingen av disse andre nettverkene hadde. For eksempel at ikke du kan destruere det, og at du kan dele det relativt lett. At du, sant? Altså, det ruster ikke. Det er mange sånne ting som bare gjør at det var alltid overlegent, men det tok kanskje oss 10.000 år å oppdage det. Og det samme er det med Bitcoin nå når vi ser liksom stock-to-flow-modell som kanskje mange har hørt om da, for eksempel, som er altså bare en ratio mellom hvor mye som finnes og hvor mye som produseres. Så hvor mye er det eksisterende i verden og hvor mye slippes ut der. Og gull, nå vet vi jo at nå kan vi renne ut at gull alltid hadde en veldig god stock-to-flow, bedre enn alle de andre nettverkene, så derfor så var det allerede hardkodet i kosmos, at dersom noen ville trenge et medium for overføring av verdi, så kom alltid gull til å stige til overflaten. Og sånn er det jo hardkodet inn i Bitcoin nå, å være enda, å ha en enda høyere, bedre stock-to-flow-ratio enn det gull har. Så derfor så er det allerede hardkodet inn i Bitcoin, selv om det skulle ta oss 10.000 år å oppdage det, Så er Bitcoin brutalt, bare brutal i den forstanden. For de av studentene som er interessert i stock-to-flow, er mulig vi kommer kanskje inn på det, men jeg har ikke gått gjennom det, men
Det är ju en modell som då ska förutse prisutvecklingen nettopp utifrån det förhållande du omtalte. Det är ju alldeles du... Ja, jag tror det är det som folk fokuserar på med en modell, för att folk brukar det som en tradingmodell och sånt där. Men det egentligen intressanta med stock to flow är ju att du målar hardheten till pengar. Så att alltså grunden att man kan lägga samma modell över vad vill värdien av något vara dersom något är så hårt att det vill suga upp värde över tid, och så kan man pjåta en sån linje, och så ser du att idag så är det sån stock to flow modell kommer upp egentligen. Men det djupare poängen med den stock to flow modell är ju att det finns en måte att faktiskt kvantifiera vad hardheten av pengar är. Och kunna sätta det rätt upp mot varandra och finna, ja, prisen blir på något en ett utfall av det. Ja. Vi har ju inte kommit till, vi ska ju snart igång med så här monetära spörsmål, alltså vad är pengar och olika typer av pengar, och ska också komma in på digitala centralbankpengar, så förstås bara på ED och som alltid kommer att vara där. Ja, för det nu ska jag inte föregripa, men det är klart att det där är det många skär i sjön, och det är ju inte minst centralbanken klar över, sant, för vill de verkligen ut i det här griset slutbrukar. Ja, det är en ting att alltså, vill egentligen ut i det här. Det är en ting. Jag tror det är många som kanske kunde tänkt sig att pröva det. Men det är få nytt där, så jag tror jag har snackat det med folk som jobbar på olika CBDC-projekt och olika centralbanker. Det är de allesammans möter förr eller senare. Det är det samma som R3 bankkonsortie möte, det samma som Libra möte, allt där. Att det är väldigt lätt att snacka om att laga en kryptovaluta. Men okay, kanske det första problemet de uppdagar är ju att Bitcoin existerar ju som ett öppet protokoll i ett lukket system. Så det finns ingen system utanför universum som Bitcoin måste kan man kan inte ha en exit från Bitcoin per se, men alla CBDC:er är lukkade system in i ett öppet system. Så det vill säga att där som Norge har en CBDC med norsk krona för exempel, så vill den norska kronan existera innan i en värld där det finns en global öppen protokoll som Bitcoin som prisar det med CBDC:en hela tiden kontinuerligt 24/7. Så eneste måten då att sørge for at folk ikke bare spekulerer vekk verdien i den CBDC-en, eller enda bedre, bare låner maks i den CBDC-en for å kjøpe bitcoin, er jo da å lukke systemet ditt fra bitcoin. Og hvis du lukker systemet ditt fra bitcoin, så blir jo alle brukere i verden, eller i Norge da, de må da velge, skal jeg bruke den lille lokale, relativt brukelige valutaen som folk bare spekulerer vekk verdien i, så snart de får mulighet, eller skal jeg bruke den globale åpne protokollen som har bygget opp tillit over, ja... Så ja, det er dødfødt umuligt projekt at gøre. Det du kan gøre er jo at ha protokollag på toppen af Bitcoin. Sant? Så der kan vi snakke om, hvis det er det vi snakker om som CBDC, så kan vi jo snakke om hvordan man kan måtte lage velfærdsstater om du vil da. Som måtte layer 3 på toppen af Lightning eller sånt så det. Men at du skal på et eller annet vis kunne lage en CBDC backet av militærmakt og skattepenger. Og så skal du det. Nei, det funker ikke. Det blir spännande så då. Vi ser ju helt klart att Kina riggar sig på en stycke verklighet, och vi må ju se det som sker i Kina selv siste året, må vi ju se i lys av att nu förbereder de utrullning av digitala centralbankpengar, och då kan de inte ha något som heter bitcoin i nærheten. Och det är det nog ingen i västlig världen, så det är sånt som kan funka i Nordkorea och Kina. Selv der så kommer det til å kreve enorme ressurser å få det til å funke. Det kommer ikke til å være så smooth som å bare åpne en protokoll som hvem som helst kan melde seg på. Nei, her må det arbeide til. Og det er noe som aldri kommer til å skje i Vesten. Og det setter jo i en større historisk kontekst, så befinner vi oss i en litt sånn historisk anomaly, på norsken. Det er en rar tid, for verden er ikke delt i to lenger. Og verden har egentlig alltid vært litt delt i to. Vi har alltid hatt en sånn dualisme gående, enten det måtte være av religiøse eller økonomiske eller politiske systemer, you name it. Så går det en sånn dialog, og når samtalen blir for fraksjonert, så har vi denne som rekonstruerer oss som menneskehet og finner to nye bastioner som kjemper seg ut til dersom det kollapser. Og nå har vi vært i en sånn ambivalent fase siden slutten av 90-tallet, siden 89, sant? Og Bitcoin kommer nok til å være den, tror jeg, den neste division bell, som Pink Floyd ville kalt det, at vi kommer til å få en verden som deles mellom Kinas CBDC, og jeg tror faktisk Kinas CBDC er den eneste CBDC-en som har genuin mulighet til å lykkes, og den frie verden.
Og den frie verden. Så vi kommer til å komme tilbake til denne klassiske kampen. Den åpne og den lukkede verden. Den frie, den styrte verden. Hvor mye tillit har vi til enkeltmennesket? Hvor mye tillit har vi til staten? Den debatten kommer opp igjen. Ja, det utrolig spennende framtidsutsikter. Og da det hadde jo vært interessant om kalla den frie verden kanskje da hadde samlet seg om bitcoin. Så, og nå snakker vi kanskje om reservevaluta da, så et motstykke til den kinesiske civiliseringen. Jeg pleide jo å si veldig sånn, for det pleide å være en sånn edgy ting å si at bitcoin kom til å bli den globale reservvalutaen. Det er jeg ikke så sikker på lenger. Men det husker jeg at det var liksom en sånn holy grail om at liksom bitcoin skal være den globale reservvalutaen. Men i dag så tenker jeg litt sånn at innen bitcoin blir brukt som et payment rail eller de jo nettverk globalt blant av så mange nasjoner, så er det ikke lenger noen grunn til å bruke den globale valutaen. Det er jo bare et lag av kompleksitet. Det eneste måte eventuelt, hvis du en lokal næringsdrivende, så må du kanskje konvertere til en lokal valuta for å betale skatt. Men ellers så vil det jo ikke være noen grunn til å holde penger i en lokal valuta en annet enn når du skal, akkurat når du skal betale skatt. Og så er det bare å holde seg på en global valuta en alle andre tidspunkt. Så i dag tenker jeg kanskje ikke vi kommer til å ha globale reservevaluta. Kanskje vi bare kommer til å slutte å snakke. Altså for reservene må jo være reserver hos noen. Men det er jo, ja, det, og det er jo stort sett sentralbanker, i alle fall i dagens modell da. Hva er det? Ja. Ja, hvis de har reserver i bitcoin, så er de bare et hedge fund. Ja. Ja, du jobber jo, altså, du driver nå med bitcoin. Du driver med både bitcoin og, skal vi si, krypto da, for krypto er jo da på en måte alt det andre kanskje, ja, innenfor dette systemet, dette miljøet. Men du driver nå på heltid med da? Ja, så jeg har oppdaget at min, der jeg har vist seg å ha noen påvirkning og effekt, mine ferdigheter er jo på en måte at jeg har nevnt å kommunisere dette. Og når jeg oppdaget at det er noe som veldig mange fant nyttige, så vil jeg prøve å kanalisere det på mest mulig effektiv måte da. Og Kongerike har jo blitt, Kongerike som er den organisasjonen, dette medienettverket vårt, har jo blitt en arena for veldig mange ulike ting som man kan gjøre for å forbedre krypto-Norge og støtte krypto-Norge. Vi har nodeprosjekter for å få hundrevis av krypto-noder rundt omkring i hele Norge. Vi har dameprosjekter for å rekruttere kvinner til krypto. Vi har sosiale arenaer for at folk skal kunne føle at det er trygt og at de kan få gode råd og bli møtt med hjelp som et respekt. Mange sånne ting som måtte ikke er et produkt, men som tillater meg å bruke mye tid på bitcoin, som jeg setter veldig pris på, og som jeg tror er den mest største påvirkningen jeg kan ha i hvert fall, later til å være gjennom å kommunisere bitcoin. Så ja, det er det jeg gjør på hele tiden nå. Og da er det YouTube som først og fremst er kanalen din, eller? På en måte, det er i hvert fall den først og fremst den offentlige kanalen, ekstern kommunikasjon, men det bruker nok mye mer tid innad på Discorden vår. Som jeg anbefaler alle å bli med i forresten. Norges største krypto-discord med 3000 medlemmer. Bruker min tid der, og så nå i det siste så har jo Kongerike og krypto-Norge begynt å hamne på kartet internasjonalt. Og her tror jeg vi kan ta oss og klappe oss selv på skuldrene. Altså, men den jobben du har gjort, den jobben Torbjørn Bull Jensen har gjort, den jobben Tuk gjør i Firi, kanskje litt den jobben som jeg har gjort, sammen så har vi skapt litt mer bølger enn det de andre landene i Skandinavia har vært det samme til å gjøre. Jeg vil si at for et halvandet år siden så var Norge og Sverige veldig på lik fot når det gjaldt bitcoin og krypto. I dag så er vi et lite lysår foran Sverige. Og det tror jeg veldig bare på at vi har flyttet den samtalen fremover. Ja. Jeg vil jo si at et firma som Arcane har jo vært viktig, med Torbjørn Bull Jensen i spissen, har jo vært viktig. Den fremstår jo som en spiss i kanskje i Norden, altså nå har jo Danmark en del aktivitet på området, og har hatt det lenge, sant? De har ligget før Norge på, ja, langt før det, men akkurat i dag vet jeg ikke, jeg kjenner ikke situasjonen så godt i Danmark. Jeg tror det de altså grunnen til at jeg kalte Kongerike, er jo fordi at jeg vil veldig gjerne at krypto skal kunne bli noe bra for Norge, og vi har alle våre fordeler i dag, er også våre ulemper innenfor bitcoin. Sånn, alle de tingene som at vi har gode banktjenester, vi har høy tillit til institusjonene våre, vi har stabile institusjoner som har vært stabile over lang tid,
Dette jo kjempefordeler for oss i dag, og vi ser på det som veldig positivt, men det også grunnen til at ikke vi ser verdien av bitcoin. Det grunnen til at ikke vi kommer til å bruke de kapital, den kapitalen som vi egentlig har nå til å plassere oss. Det grunnen til at ikke vi kommer til å rekanalisere vår intellektuelle kapital i den retningen. Så jeg hadde veldig behov for at okay, enten så kan dette bare skje naturlig, og det kommer til å skje naturlig uansett. Og liksom, Norge og alle de mennesker jeg glad I, alle de samfunnene som jeg har nostalgi og tilhørighet til, at de da skal på en måte bli skadelidende av at vi ikke flyttet den konflikten fremover raskere. Eller så kan vi si at okay, vi nødt til å redefinere denne samtalen. Vi nødt til å innse at vi har mange av disse ulempene her, så hvordan kan vi kommunisere bitcoin og krypto innenfor det rammeverket? Vi kan ikke prøve å selge bitcoin til nordmenn på samme måte som vi gjør det I El Salvador. Vi har helt andre forutsetninger for å forstå og sette pris på bitcoin. Så det nå glemte jeg det spørsmålet litt, men det bare noe jeg vil si at det liksom grunnen til at kongeriket framer på den måten også. Da. Og grunnen til at jeg har lyst til å bruke hele tiden på bitcoin. Og jeg tror det veldig viktig at den jobben vi gjør innen det vårt eget land. Jo, nå husker jeg det. I Danmark så har de også kommet langt på krypto, men der har ikke de kommet så langt innen denne nasjonale samtalen om hva bitcoin betyr for oss. Sånt? Og det også supert. Altså, vi trenger jo, jeg jo først og fremst kanskje global I mine utsikter. Men jeg tror det viktig å ikke glemme det nasjonale perspektivet litt også. Vi må kunne kjøre disse nasjonene på bitcoin I fremtiden. Og om ikke de nasjonene betyr organisasjoner, så må I hvert fall den kulturen og de samfunnene og de menneskene vi skal leve med dag til dag. Vi må finne strukturer som vi kan dele der, bare for samhandling og sameksistens. Så, ja. Nei, jeg sier jo absolutt, Lars, du sier at å selge bitcoin I Norge både vanskelig, og du må gjøre det på en annen måte enn du ville gjort I El Salvador eller de fleste andre land da, egentlig kanskje bortsett fra Skandinavia, fordi vi har jo ikke de tingene som andre, altså presserende, hverdagslige problemer, sant? Ikke bankkonto, ikke banktjenester, altså vi lever isolert I en helt, helt annen verden. Og det jo også jeg tenker at personvern, for meg personvern viktig, et viktig argument for at vi trenger bitcoin også I Norge, men her det litt slik så frosken som blir lagt opp I kaldt vatten og sitter I grøta til han kokte, sant? Ja. Gradvis, sant, så blir alt 100% overvaket, og så bryr vi oss ikke før det for sent. Jeg redd da. Ja, jeg også har nok litt av den paranoia der. Men jeg her har jeg ikke lyst til å krangle med historien, for historien veldig tydelig på at vi mennesker har en tendens til å bygge opp sentraliserte maktsystemer som har veldig mye kontroll, og så kommer det sånne bruddøyeblikk der de kollapser og vi rekonstituerer. Og jeg tror det kommer til å skje innen overvåkning også, at vi har I dag en sånn veldig sånn frykt over at disse systemene her blir veldig sånn uovervinnelige og veldig permanente. Men jeg tror de svakere enn det vi forestiller oss. Og I likhet med disse statene og disse militærvesene og alle disse her som vi nå bare rugpuller med bitcoin. Sant? Så det virker umulig helt til dess vi, det viser seg at vi har at verden er mer ustabil enn det ser ut som. Men ja, privatliv et vanskelig å si. Ja. La oss ta, jeg må bare oppfordre om at nå har vi litt mindre enn 10 minutter, men still spørsmål. Her et spørsmål. Hva skal det med EU, ESB sine planer om å lage en digital valuta? Ja, så la oss snakke litt mer om dette her. Fordi at når jeg jobbet, her kan vi jo faktisk trekke litt tilbake til min egen karriere. Jeg jobbet I Europakommisjonen, så var det perioden der bitcoin og krypto først kom på agendaen. Og på det tidspunktet så var det selvfølgelig ingen interesse fra det institusjonelt, men som alle andre temaer som kommer opp, så har EU et enormt byråkrati, og det blir noen som blir satt til å se litt på dette. Jeg ble satt til å se litt på dette, til min store glede in hindsight, men det ble skjuflet vekk på meg. Og, litt for bitcoin-vennlig, kanskje? Ja, jeg var litt for bitcoin-vennlig. Så da begynte vi med de sånne høringer, og da var det sånne OG-experts, Don Tapscott og folk som ikke lenger så veldig høyt oppe, men som var veldig, veldig tydelige den gangen, som snakket om dette, og da begynte vi også å viske om liksom, det som vi I dag kaller for en CBDC da. Hvordan skal EU ta I bruk dette? Og nå det gått 6-7 år siden den perioden der, og I løpet av de 6-7 årene så har jeg ikke sett noen som helst utvikling annet enn et sterkere ønske om å ha en CBDC. Vi har fremdeles ingen anelse om hva en CBDC skal innebære, hvordan den skal fungere,
hvordan du skal unngå at den bare spekuleres vekk I et åpent system der bitcoin finnes, hvordan du skal unngå at det blir et verktøy for kontroll og overvåkning. Altså, det går, jeg tror vi kommer til å få den samme situasjonen som vi fikk med IP-adresser, at myndighetene kommer til å bli enige om at dette ikke det åpne systemet vi vil ha, og vi skal sitte oss ned og utvikle et alternativ, og så I 1996 så kommer de til å slippe det alternativet på markedet, men da det ingen som kommer til å bruke det, fordi at all informasjon allerede finnes på IP-adresser. Og sånn det med bitcoin også, man har et verdinettverk, og all informasjon I fermen blir sugt opp I det verdinettverket, og så skal man liksom komme med en alternativ protokoll 20 år etter at all verdi allerede sugt opp I den andre protokollen. Det jo ingen som har grunn til å bruke den protokollen, for det ingen verdi på den protokollen. Nei, jeg mener at en sammenligning med internett og internets utvikling, og da snakker vi slutten av 80-tallet, tidlig 90-tall, undervurdert, og det så mye å lære av den historien. Jeg tykker at historien på en måte gjentekker seg, så ikke på samme måte, sant? Det gjør jo historien aldri, du var inne på det, det skjer jo kraftige brott, sant? Du kan ikke, det ikke en linear utvikling, men det mye å lære av den utviklingen, altså, myndigheten bestemmer en ting, og så ser det noe utenfor som de ikke klarer å stoppe. Og jeg ser mye det samme her også. Spørsmål her om hvordan blockchain Norge vil bruke, altså Norges Bank da. BSV, jeg vil jo si det var jo en fadese at de hele tiden nevnte, og jeg har jo tikket opp med, ja, jeg tikket opp, altså jeg har jo sendt spørsmål til folk i Norges Bank og I arbeidsgrupper om hvordan verden dette kan skje. Altså, for meg så det på en måte å blotte uvitenhet og ikke, altså, Låt meg bare si da, og grunnen til at jeg inviterer deg, Erik, og mange andre gjester, at jeg jo ekstremt opptikken av at vi skal ha øyne til bakken. På dette området jeg nødt til å, mener jeg, følge med på det som skjer rundt om, ikke nødvendigvis I akademia, det skjes jo så mye I akademia, men du nødt til å lære bøkene, sant? Du nødt til å ha øyne til bakken her for å forstå utviklingen og følge med på det som skjer. Det jo interessant, det jo sett noe av det mest interessante utviklingen som skjer I Norge, jo ikke hos sentralbanken, ikke hos NOH, ikke hos handelsbanken, ikke hos finansministeren. Det skjer hos nerder på Twitter og en litt rar professor I Sogndal og I Sogn og Fjordane. Det liksom not the usual crowd da, som det mest interessante tingene vi hører på I på dette feltet for øyeblikket. Men skal vi si at BSV, da tror jeg ikke blir nevnt. Nei, Norges Bank enn andre. BSV en skam. BSV en skam. I likhet med nesten alle andre, jeg må bare gjenta dette poenget her, for det så åpenbart når jeg hadde tenkt over det, at I likhet med nesten alle andre kryptovalutaer, så det designet av noen som forstår bitcoin. Og hvis du forstår bitcoin, så har du ikke lyst til å eie noen andre kryptovalutaer. Det vil si at de som designet den kryptovalutaen, de har designet den med ett eneste formål, og det å få tak I dine bitcoin. Det var et kort og greit svar. Det må jo snikre et spørsmål. Jeg jo litt nysgjerrig på podcast, så du og Torbjørn Bull Jensen annonserte. Ja. Kan du si litt om planene der? Ja, vi har jo allerede hatt den første episoden. Ja. Men så skjedde El Salvador, så den andre episoden skulle egentlig kommet akkurat nå faktisk. Men den måtte utsettes litt. Men ja, vi har altså laget en ny podcast som heter Bull og Dale. Og jeg tror meg og Torben vi utfølger hverandre veldig godt, for jeg litt sånn typisk bergenser, høylytt, skarp i tonen, litt frekk I kjeften og sånne ting. Han veldig sånn seriøs, ryddig. Analytisk, og analytisk, ja, han samfunnsøkonom også, sant? Ikke minst. Ja, sant? Så jeg tror vi en veldig god kombo og har veldig mye interessante samtaler sammen. Så vi fant ut at disse samtalene for det første hadde vært interessante for andre å høre på utgangspunktet. Vi snakker om veldig mye spennende. Og det har vært også veldig interessant for oss å ha en del til å snakke med ledende stemmer I Norge og verden rundt dette. Så vi har laget en podcast på Dale der vi inviterer egentlig de største navnene det går an å få. Målet her virkelig å bringe det beste til Norge. Og I første episoden så har vi Robert Breedlove, som jeg synes en av de mest interessante... I will die on this hill. Jeg vet ikke om du... Han jo litt omstritt... Jeg må bare snikke inn. Ja, på grunn av dette BitCloud-greiene. Ja. Det faktisk et bra eksempel, siden vi var inne på dette med BSV og scams og sånn. Så ja. Men altså, vi BitCloud blir anklaget for å være toxic av og til, sant? Og så her har man da en mann, Robert Breedlove, som veldig, veldig kjent og respektert I Bitcoin og krypto, eller var I hvert fall det opp til I vår. Og så la han ut et innlegg der han så på en slags sosial plattform som skulle ha et slags krypto-element, da.
Og bare det at han sa at han så på det, gjorde jo at hele Bitcoin Twitter gikk bananas og kalte han for en sviker og sånne ting. Og da det klart for en outsider så kan det da se ut som om Bitcoin-gjengen veldig sånn toxic og liksom at vi tåler ikke at folk heretics, sant? At det sånn kultaktig. Men det som egentlig foregår der, folk ikke toxic, de hjelpsomme. Det de forsøker å gjøre når jeg kritiserer for eksempel Rob Bilov for å nevne dette, så det fordi at han har så mye innflytelse i dette feltet her, at å nevne en skam, så kommer veldig mange mennesker som ikke kan det de kan, til å tape penger. Vi har et ansvar. Vi har et forbannet ansvar om å ikke snakke om all slags piss, bare fordi at folk interesserer det. Det gjør at folk har lyst til at jeg skal lage charts over alle slags shitcoin på kanalen min hele tiden. Jeg har lyst til det hele tiden. Folk ber om det i chatten hele tiden. Og jeg må liksom hele tiden parere vekk litt grann. Og folk blir litt skuffet. Minst jeg har masse sidertall på det, og you name it. Men det rett og slett mitt ansvar å ikke falle for fristelsen det å la folk leke med for mange andre tanker der med det. Ja. Ja, en liten detour der, men det greit å forstå det med Bitcoin-toxin. Ja. Ja, og det viktig poeng der du inne på, absolutt. Et siste spørsmål. Hva tankene dine om Ethereum? Ethereum har jo feilet by now, men Ethereum fremdeles et ekstremt interessant prosjekt, og på mange måter så det en velsignelse for Bitcoin at Ethereum har fantes, og at Ethereum har gjort så mye feil, for det akkurat det vi trengte før vi kunne gjøre noe seriøst av den typen som Ethereum forsøkte å gjøre. I dag så har jo Ethereum endret pengepolitikk 3-4 ganger, rullet tilbake blokkjeden en gang, bare evnen den står opp til. Bare det er også ideen at man kan oppgradere konsensusalgoritmen, beviser i seg selv at ikke det desentralisert. Det ville vært umulig hvis det faktisk var distribuert og desentralisert. Så som penger og som prosjekt så har det jo feilet sånn sett, men som teknologi og som en sandbox, et laboratorium, et eksperiment, så er det veldig, veldig interessant. Og hvis vi skal ta det i kontrast med for eksempel ADA, da, som et annet sånt, smart kontraktprosjekt, men som i stedet for å gjøre det gjennom en foundation og med masse utviklere, har gjort det gjennom et universitet, og der igjen så har man da det samme greiene. Her skal man liksom løse Ethereum sine problemer, man skal ikke ha disse iterations, så bruker man 3 år på å peer-reviewe seg, til desentralisering, uten på et eneste tidspunkt å skjønne at du kanskje bare det å peer-review noe i seg selv er en form for sentralisering. Så du har feilet før du er ut av døren. Ok, liten detour der. Men ja, mine tanker om Ethereum, jeg veldig positiv til det. Jeg synes Bitcoin lærer veldig mye av det. Veldig mye av det som skjer på Ethereum kommer til å bli brukt på Bitcoin i fremtiden. Men Ethereum kommer før eller senere, tror jeg, til å gå til null mot Bitcoin. På grunn av ting som allerede har skjedd, men som kan ta 10 år å spille ut i markedet. Føler det voldsomt på det punktet. Vi skal jo kikke på Ethereum White Paper, for jeg mener Ethereum viktig, både for å forstå Bitcoin bedre, men det mye interessant som foregår der. Og så føler jeg helt med at når du nå lager Ethereum 2.0, så er vel da en innrømmelse av at dagens Ethereum ikke funker da. Ja, ja, ja. Det er greit nok da, men også blir jeg blir litt provosert av at noen faktisk har frekkhetens nådegave til å si at Ethereum Ether er da ultrasound money. Det er noe av det. Det er sannsynlig gøy da, for hvis man bruker ultrasound money, så har man ikke skjønt hva det vil si å være sound money. Så det er en veldig sånn avslørende ting å si. Altså å si ultrasound money. Jeg ser en sånn del sånn Ethereum-folk som sier sånn på Twitter i mellom. Jeg vil bare overse det. Klarer det ikke. Orker det ikke. Ja. Nei, men Ethereum er interessant og spennende, og vi skal komme inn på det litt senere. Tusen takk, Erik, for at du tok deg tid til å stille opp her, være gjest. Men er du ferdig allerede? For jeg har et par poenger til jeg har lyst til å komme med. Ja. Da ble det bare så hyggelig prat. Vi kunne jo fortsette en time til, kanskje vi skulle gjort det. Ok, men jeg har lyst til å komme. Det er en ting som jeg har notert, som jeg hadde lyst til å dele med dere. Og det er en tanke om hva disse gjennombruddene egentlig handler om. Og jeg tror det er en tanke som kan hjelpe folk med å begripe store endringer. Og det er det at vi dematerialiserer ting, distribuerer og desentraliserer det. Det er de store gjennombruddene de siste 200 årene. Enten det var desentralisering av personlig transport gjennom bil, plutselig kunne vi distribuere og desentralisere personlig og individuell autonomi gjennom bare din evne til å bevege deg. Enten det var å desentralisere, distribuere og dematerialisere informasjon, ta alt det som fantes inn på biblioteker og skoler og bøker og you name it, putte det på internett og gjøre det søkbart.
dematerialisering. Enten det er sosiale nettverk, det Facebook gjorde med å ta våre sosiale relasjoner som pleide å være i barer og pubber og you name it, dematerialisere, desentralisere, distribuere det og putte det i en pakke. Markedsplasser, Amazon, kanskje ikke det desentraliserte ordet, men dematerialiserte butikker og bokhandlere og i dag egentlig alle slags retail stores. Det er det Bitcoin gjør med penger, verdi og eiendom. Det er det dematerialiserer eiendom. Og, dette blir en ny... Ok, jeg måtte bare avslutte med den, for det var en tanke som jeg synes... Men den er jo også viktig. Lek med den tanken. Absolutt. Okay, tusen takk skal du ha, og så anbefaler jeg alle å høre på Kongerike, og etter hvert og nye episoder, og Bull og Dale. Tusen takk til deg, Erik. Takk skal du ha, Stein. Ha det godt. Vi tek en 10 minutter pause her, før vi begynner alt det.